irriterist inn á fjölmiðlanar og fjölmiðlafolk at þeir kunne letta først mal være fri. Året fløtte merker ikke at fløtta folk, det merker en flutjan. Og det som år, og det år vi tog i tøtningen, det år ut i formen av det hever, og vi tog i tøtningen, at det merker en flutjan, og i ætlum for 1000 år gammalt. En fløtte en flutjan. Og tid snæra det til at nu skal det merke å fløtta folk. Det gjør det ikke. Tid skoit bort. Nu leser jeg i språta nå, og heter det samme som stender i føresk årabøysen. Henne har vi østenslig oppi henne. Fløtte til at flutja. Flutjan, ryming, vera a fløtta. Så stender i klambrun B-O-I-B-L, det merker til bibelmål, det stender også i Dalsa bibel. Han rek sine skjønner a fløtta. Hatta tutningurinn, fyrir året fløtta. Ein fløtte. Okkara brøramål fyrir norran uslengst. Her har vi en uslensk-enska årabøk som kjøpte i Reykjavik 8. september 1993, da jeg akkurat flytter over her i gang skola. Her stender oi her flotti, og hvis du uslengst og først det så nær. At det jo 1000 var uslengst og først lyka, og om 1500-tallet kunne uslendinger og føringer tåsa sammen, 1400-1300 ånsproblem. 1500-1600 tar det for at gloppa eller gluja sundur. Men flotti, kan man ikke ta? Det er så forklaret av enskun. A flight, an escape. Det er akkurat det som vi løser her. En flutjan og en ryming. Leggja av fløtta, fly, escape. Av flotta, on the run. A være av fløtta, det øyder av enskun to be on the run. Og en fløtte var det en torrfører fløtte? Ja, det var det. Det var en torrfører fløtte. Kan man ikke det? At det var en torrfører flutjan. Særsten jeg var fløttar her. Jeg skiljer ikke hva du sier. Så er det tøyende folk som snakker om fløttar ditt og fløttar datt, og politikerne fylgjer tøyende folk nå. Jeg fylgjer kvargen av det er alt skoitbort. Etist det blåst, det er devilrent etist, og ta det devilrent etist, og et fylgjer av satan, så vil det også kokbort i høtten, og det dit, gjør så vel, og det er lost. Og en fløtte merker en flutjan, og fløtta folk det som de kallar en fløtte, men det merker det slett ikke, og det som det omgav det gjør. Og fløtte mest en flutjan, og kvosser 1000 år. Og det merker det enn, og det er fått skrap på. Fløtte. Jeg sier til det i 1000 år gammalt til året. Ja, men det var ikke. Íslendingar sier flotti, Det er sort, det har et lite fyselja og flotti. Sørst du, vi sier takk, det opprunalige tank. Her vi et N her på det. Det er samme som du sier til enskun thank you, og at tyskun danke. Det er så en år til okkun og norrønnen som tog at vi har haft en herare frambord, så nekva at han blei til ljøvnen dotten bursdur. Så du flotti, fløtte, FLOTTI. Hvordan er det til av tyskun? Flucht. Og islandingar sier flotti. Du har det hva her. Flotti. Og enskun det flight. FLIGHT. At GHI har vært uttalt innenfor 1500-tallet, og det har vært flikt eller fleikt. Her har vært
Jo. Akkurat som av skotskun, ånglendingar tar sier night. Vet du hva skottar sier, som han stedne? Nicht. Eller night. Det sier du. Og i Glasgow og Erastane. Så at fløtte, ta i det til og i føreskun, og av uslenskun vi som og møyning til ikkje vir land, til det gammalt norrønt år, og til og i tyskun og enskun, og tøytningren en fludjan. Så hever året fløtte vært brukt i føreskun, holdt atter til landnamstøy i 825. Vi merskingene fludjan. Og nu kom omkring reivrender satans sodomitta signande, sodomitta trustande, devilrender, tøyendamenn, og bæra brøyda det. En fløtte mersker nu knapplega et fløttafalk. Fløttafalk så lengt, vi kallar det fløtte, og så for det trusta det brukar det, og så brøyde det, skal det øydas for å brøyda male etter onga tog, bare på 8 eller 2 år. Jeg gav det ikke det slett ikke. Jeg boykott i at det året her fløtte, at han mørker fløttafalk. Det gjør det slett ikke. De brøyde ikke bare sjonglere, bare før skal male akkurat som de vilja. Det har vært i min deia kropp. Jeg boykottet det kun. Så du, sommar av sin styttingen her logiskar. Du sier ein Egypte. Hva kunne det annars være? Ein Egyptalendingur. Ett landa. Ein Egyptare. Eller ein Gritje. Ein Grikkalendingur. Eller ein Griklendingur. Ett landa såret. Men her det ein Gritje. Du kan gjøre til at det kommer ikke konflikt ved noe annet. Og ikke annet øyde Gritje. Ja, så det Gritje, og en Gritje. Ja. Men en fløtte, det til? Ja. En fløtte merker en fludjan. Dette var en torfer fløtte. Ja. Og herfra hever du en fløtta mevur, eller fløtta folk, til folk som fludjar. Så her hever du tøytningen av tøy at fløtte merker en fludjan. Ja, hva kunne det annars ite en fludjare? Talja var så bort. Men så det fløtta folk. Fløtta folk det som fløtta folk øyder, og ein fløtte hever vært sørste 1200 år, og langere enn det. Hvis du spørst med aller helst 2000 år, at du skal sikkert kunne spåre disse røtter helt atter til ordnorrønt og atter til gåtest. Og så er det at flottan, et eller annet, fluktan, skal nok være opprunnen, eller fluktan, aller helst. Fluktan eller floktan. Det som i det A-ending i Vesternorrønnen, det var A-N-ending i eldre Norrønnen. Og det sværer til E-N-ending i tyskene det. Vi sier at sia, det var av gamle Norrønnen, segan, eller sigan, A-N-ending. Så jeg kjenner til sitt ingeniør, og jeg vet til at fløtte mersker og en fludjan, og til brøyda til ikke, til devilrento, tøyenda menn, Surya, kjensvittlingar stående farja. Det fotler lorste. Hvordan skulle de så få en mann som tia? Ja, de finner på et nytt fenomen som heter hate speech.
Alltså mävern här, han tåsar sån här mot jokkon, han kallar okkon så rävelig navn, han skulle sikkert funnet på att bomba okkon. Och han är extremist, han är lät okkon föra en kampanj mot jom, lät okkon markera han som hatt extremist och bla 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 bla. Hate speech. Hate speech, tar jag så. Det är ett påfund av vinstra hadlon, diktatoriskon, fasciston. Tar vinstra hadlon, egentlig slett ikke bleiter. Tar en vinstra hadlor, bryter för nev och växer fram, ta blir han till borst. Han blir till en fascist. Men han brukar ett smil och allt gånger, du vet, han brukar positiv, allt är rätt gott och humant och allt det här. Men så knappt så ska det rena till grundläggande fralse från där. Att du ska själv lov till att säga att du har mening. Hvis du akkurat menneske ikke har lov til å si sånne ærlige mening, så det heldig ikke lov til å huksa. Det vil si, hvis jeg blir spurt om hva som helst, så det som mot hatt sier meg, ja, hva er det mening om hetta? Ja, så hukser jeg, hva er det mening? Så, ja, det er det. Ja, så sier jeg det som er mening, du spurte meg, er først da. Alt annet gjør noen mening. Meningsfralse og talefralse, ja vidt. Det ja vidt. Og det skal ikke komme på tal. Jeg behøver at diskutere om vi øya til ikke, det ja vidt. Og ferdig ut.